Torsdag kveld var det duket for premieren på sommershowet Sol i Tangen ned I solnedgangen på Bølgen I Larvik. Først og fremst gratulerer med premiere. Hvordan føles det at dagen her? Det veldig deilig egentlig at den enda, endelig her. For at, det har jo vært... Det har vært på trappene en stund, og vi har jo ventet litt på at det skal komme. Vi har jo øvd en del på det her og gledet oss til at dagen skal komme, så det jo endelig æren her. Det litt sånn julaften. Dere jo veldig allsidige og jobber veldig mye sammen som brødre. Hvordan egentlig det? Blir dere lei av hverandre? Jeg føler ikke, I hvert fall ikke enda. Det har vært... Ikke enda. Nei, men det kan jo hende vi kommer til å bli dritt lei hverandre enda, men det foreløpig så går det veldig... Det har vi til gode å oppleve I hvert fall. Ja. Vil dere si at dere like som personer? Ja, både like og ulike. Ja, like. Helt lik reaksjon der. Ja, ja. Ja, vi har vel våre sider, begge to, ja. Som litt forskjellige, men ganske, ganske like. Hvem sover for eksempel lengst da? Det deg. Det deg, ja. Ja, Didrik veldig tidlig opp på morgenen. Nei, ikke sånn veldig tidlig, men... Nei, men du liker å stå opp tidlig, og så vekker gjerne de som har lyst til å sove litt lenger. Det glad I. Hvem mest forfengelig da? Det Didrik. Det meg. Hvem best med damene da? Det meg. Deg. Det det? Ja. Ja, da vi skulle si det meg begge to. Ja, det tenkte jeg da. Nei, vi, det jeg vil si at vi vel ganske gode med damene, holdt jeg på å si. Det blir jo gære å si, men... Jeg har klart å huke et par bra begge to, ja. Så det ikke noe... Jeg føler at vi har kapret bra damer begge to. Ja. Så sånn sett så synes jeg har vært heldig. Sånn sett. Men det noen planer om å flytte sammen? Jeg så du akkurat hadde vært I Bali med din kjæreste. Ja, det fantastisk. Det liksom veldig fint reisemål. Det var jo Angelica som på en måte ville at vi skulle dra dit og vise meg det. For jeg hadde ikke vært der før, hun hadde vært der. Og det var topp. Reaksjonen dere får pleide romantikken ganske greit da, selv om dere opptatt med show og alt mulig? Ja, det klart det, men det viktig. For det at det gir, altså når du har det på selv, så det så mye lettere å gi på scenen og ellers I livet. Så det er topp. Det. Ja, det gær. Romantikken viktig for brødrene, Sol I Tangen. Ja, selvfølgelig. Ja. Og forventningene var høye for de som hadde kommet for å se gutta. Jeg synes det alltid koselig med sånne sommershow. Og at de kan synge jo ikke noe tvil om. Så får vi se hva de kan føre med seg ytterligere. Jeg har store forventninger, for jeg jo forferdelig begeistret for Didrik. Synes han en flott fyr. Og nå skal vi få broren hans å oppleve de to sammen, så det blir, jeg tror det blir veldig bra. Så du vil si at du en fan? Jeg vel det, egentlig. Han vet ikke om det, da, så jeg vet ikke om vi skal si det høyt. Til Soli Tangen-brødre så har jeg store forventninger, for jeg synes de har helt fantastiske stemmer. Så jeg veldig spent på repertoaret de har valgt.